Noen generelle studieteknikktips i dette faget her, som også er overførbart til andre emner. Men la oss se på dem. Her har jeg skrevet bare de tre først viktigste, kanskje. Skriv ut oppgaver på ark. Slik at når du gjør øvinger, ha arket foran dere. Og grunnen til at det er viktig, er det at der får dere mye mer oversikt enn det en iPad og en mobiltelefon vil gi dere. Da er det mye scrolling. For alt dere trenger informasjon står veldig tidlig i oppgaven, eller de tidligere oppgavene dere har løst allerede. Og hvis dere da har det der på iPhone eller iPad, så er det vanskeligere å få den oversikten. Så det gjør det lettere om dere har det på papir foran dere. Det er tips 1. Tips 2. Det andre dere trenger er formelsamling pluss kalkis. Ingenting annet. Så dere trenger oppgavearket selvfølgelig på papir og formelsamling pluss kalkis. Og fjern alt det andre fra pulten, for det er egentlig bare forstyrrelser. Så ta bort andre bøker, det er veldig bra å konsentrere seg om det vi holder på med. For disse to hjelpemidlene her får dere også lov å ha på eksamen. Punkt 3. Regn gjennom øvinger med løsninger. Nå har jeg lagt ut løsning på øving 3. Den ligger på Himmel.x, så kan du bare gå der og laste den ned. Og da kan dere gjerne regne gjennom øvinger en gang til med løsning, sammen med løsning. Og skriv den også ut på papir, slik at dere har både oppgave og løsning side om side. Det kan dere gjerne ha, for da får dere mye mer oversikt. Ha det i hvert fall lett tilgjengelig. Ikke ha det på PC. Eller i hvert fall ikke bare på PC, ha det på ark. Når det gjelder det her, formelsamling og kalkis, så har jeg lagt ut noe på Facebook i den sammenheng. Det ligger her. Da la jeg ut følgende beskjed da, når formelsamlingen kom, og så var det folk som spurte. Og da la jeg ut det her, som et utklipp fra side 11 i kompendiet. Og det utklippet der fra side 11 i kompendiet, det ser dere sikkert ikke, for det er så lite, så jeg skal prøve å si det høyt så dere ser. Skal vi se, kanskje vi skal ta og bare ta opp side 11 i stedet for, så er det litt enklere. Der. Hjelpemidler til eksamen. Godkjent kalkis og formelsamling. Kun originalversjon av formelsamlinga som du kjøper på bokhandelen, det er lov å ha med. Og grunnen til det er at for ikke folk skal legge til ekstra sider og sånne ting, så må vi ha originalen. Og det er også mye mer praktisk på eksamensdagen, for da slipper vi å rote vekk tid på sånne praktiske ting, at hver enkelt eksamensvakt må sjekke om dere har printet ut selv det riktige. Og for å unngå alle de problemene her, og spise av tiden deres, så gjør vi det heller på den måten der. Kun originalformelsamlinga utgitt av bokhandelen, er lov å ha med på eksamen. Så kommer det som mange er glad for, og mange har spurt om. Det er lov faktisk å skrive egne notater i formelsamlingen. Man ikke skriver av hele eksempler og hele oppgaver. Men det som kan være lurt å skrive ned, det er mye av de egne tingene vi har skrevet ned. Jeg har sagt at 90% av det jeg skriver på tavla står i kompendiet, kanskje 95, men de siste 5 kan være greie å ha med. Så du kan skyte inn sånne egenproduserte ting og sånne egne huskeregler. Det kan dere gjerne skyte inn i formelsamlingen som dere får lov å ha med på eksamen. Greit. Så, en liten ting til. Ja, det er også noe jeg postet på Facebook-gruppa vår 28. august. Det er da at hvis dere går der og trykker på den linken der, da kommer dere på en sånn YouTube-sak som gjør at dere kan trykke på Request HTML 5 Player. For hvis dere gjør det, så kan dere se forelesningene som var i 45 minutter litt raskere. Det er i hvert fall en del fag som avhengig går raskt eller sakte foreleser snakke da. Så kan det være greit å styre tempoet der nå. Og la oss ta et eksempel. Hvis det nå for eksempel, jeg håper det er gjort på den her da, at jeg har requestet HTML5. Ja, HTML5 is currently used when possible. For da trykker du bare på den linken der. Og så tar vi for eksempel et eksempel da.
på bøk 300 som ble lagt ut tidligere I dag. Da ser du at her, ikke sikkert dere ser dette her, jeg kan ta og forstørre litt opp. På det her I tannhjulet på YouTube, da har dere en ting I kvalitet. Og det kan være lurt da, å ha på HD selvfølgelig da. Men I tillegg så har du en speed, og da kan du velge normal, som 1,0, 1,25 eller 1,5. Eller faktisk dobbelt speed. Det tror jeg blir litt for raskt. Men 1,5 kan gå. Og 1,5, det betyr at en 45 minutter delt på 1,5. Det har jeg spurt om før. Det blir 30. Det vil si at du ser en forelesning på en halvtime. Det noen har lyst til å se det I normal speed, og det helt greit. Men noen har kanskje lyst til å se det raskere. Så hvis vi går tilbake nå da, til Himmelde X og til vårt kurs matematikk 100, så kan jeg også si for spesielt interesserte at på videoen her, så kan du velge fjorårets. Og der ligger det komplett forelesninger av alle, alt sammen fra I fjor. Så hvis dere skikkelig utålmodig, så går det an å gå dit og tjuvkikke. Og da kan dere gjerne ha på 1,5, bare for å frese litt gjennom. Dere kan også selvfølgelig bare velge kortvideo. Ja, fra 2013 så hadde jeg ikke kortvideoer, men I 2014 så hadde jeg kortvideoer. Så de kan dere da se, de finner dere der. Men dette vel sannsynligvis gammelt nytt. Også på Facebook-gruppa så la jeg ut den der studieteknikk-videoen der, med denne oversikten her. Der jeg oppfordrer dere ikke skrive av alt på tavla, for 90% av det jeg skriver på tavla står I kompendiet. Men det dere som bestemmer, og dere gjør bare den studieteknikken dere føler best for dere. Så vil dere skrive av, så fortsett med det. Det dere som bestemmer. Regn gjennom øvingene etter at løsningsforslaget kommet. Prøv først selv og se på løsningsforslaget der som det står fast. Løs oppgaven selv, skriv det gjerne med egne ord på egen måte. For hvis dere gjør det på deres egen måte, da har det en sterk tendens til å gå gjennom hodet dere, og da forstår dere mye mer. Og sist, skriv ut øvingene på ark. Ikke mobil, PC eller nettbrett, bruk ark. Greit. Da går vi til dagens tema. 3.11, side 290, elasticiteten. Og da vil jeg oppsummere litt. Vi har litt plass på side 192. Der kan dere slå opp på side 192, for der har vi litt plass. For jeg vil nå oppsummere litt det med elasticiteten, og vise hvor det kommer fra. Og det jeg vil starte med utgangspunktet for elasticiteten, det faktisk det vi lærte om I kapittel 1, med prosentvis endring. Husker dere den figuren her, med prosentvis endring? Så hvis vi da har relativ endring I etterspørsel, og nå kan vi skrive det her på side 192 hvis du vil. Selv om det står, så skal jeg skrive det på en veldig kompakt måte som gir deg god oversikt. Relativ endring etterspørsel. Og etterspørsel det x. Det det notasjonen vi brukte med det Glamox-eksempelet. Og da ser vi at det ifølge det her, så det ny verdi. X1 minus gammel verdi, delt på gammel. Det relativ etterspørsel. Relativ endring I etterspørsel. Så tar vi relativ endring I pris. Og det jo akkurat samme businessen da. P1 minus P0 delt på P0. Og vi kan gjerne spørre spørsmålet hva kommer først og sist. Og svaret på det det vi faktisk lærte I kapittel 2. Ny, gammel, delt på gammel. Enhver endring bruker vi å skrive et ekstra symbol på når det gjelder endring. Så en standardmåte å skrive et gresk bokstav som vi bruker
I forbindelse med det å indikere en endring. Er det noen som husker hvordan symbol, gresk bokstav, som brukes for endring? Ja. Delta. Delta, ja. Det helt riktig. Så den har jeg lyst til at vi skal huske på. Og da ser vi at delta her, det kaller vi den her, for tar jo endringen. Ny minus gammel. Og det her kaller vi delta x. Og den her da, den karen der, den kaller vi delta p da selvfølgelig, for endring i pris. Så den deltaen der, den greske bokstaven delta, det indikerer en endring. Jeg kan gjerne skrive om jeg vil. Endring. Slik at det her kan skrive på kortform delta x på x0, og det her delta p på p0. Så det eneste det vi har gjort nå egentlig å bruke den relative endringen av den ene og relative endringen av den andre med dette som utgangspunkt. Så langt har vi ikke gjort så mye. Men det vi nå kan gjøre, det å dele den ene på den andre. Ta forholdet mellom dem. Brøkken mellom dem. Altså, vi kan ta relativ endring av etterspørsel, og dele på relativ endring i pris. La oss bare gjøre det for å se hva vi får. Og det vi da gjør, vi tar for relativ endring etterspørsel, delt på relativ endring i pris. Det har vi fullt lov til. Ok, og da bruker vi bare en formel nær, for der hovedbrøkstreken, og her det viktig med å holde etasjeskillerne rett, for det her på en måte hovedbrøkstreken, og så setter vi inn det der, men det jo bare delta x på x0. Det var den oppe. Så tar vi den nere. Men det var jo delta p på p0. Så dette her et bra uttrykk. Men vi ser at vi har jo 1, 2, 3 forskjellige brøkker. Og det kan vi rydde litt opp i. Fordi vi trenger egentlig ikke mer enn en brøkk. Og hva må vi gjøre for å få vekst av brøkkene her, og få bare en hovedbrøkk i stedet for 1, 2, 3 brøkker? Hva gjør vi for å få bare en av dem? Jeg har lov å gange med et tall opp og nede. Det er alltid lov til. Hvis jeg ganger med det samme opp og nede. For det, bare for å sette det i et litt perspektiv da. Hvis vi har, jeg tror jeg vil skrive her, for at hvis du har høyre side, lik venstre side, så det fortsatt sånn at jeg har lov å gange med 7 og dele med 7 der nå. Og det kan du gjøre bare på ene side om du vil. For dette her jo bare en ener. Slik at vi må ikke blande det faktum der, og det at en annen situasjon, så vi har høyre side lik venstre side, så det ofte sånn at vi ganger med 7 der, og hvis vi ganger med 7 der, da må vi også gange med 7 der. Man kan kanskje si at det samme operasjon, for hvis vi deler med 7 på begge deler, så kommer vi hit. Så det kan faktisk si at det samme operasjon.
Men det som hovedpoenget at hvis du gjør noe på ene sida, så må du gjøre det samme på andre. Men hvis du gjør noe bare på den ene sida, da må du gange og dele med samme tall. Og det lov, og det kan du gjøre bare på ene sida, om du vil. Jo, men da gjør vi det. Vi gjør det bare på ene sida her. Hvis vi ganger og deler med samme tall, så vi ganger med x0 og ganger med p0. Ja, og så ganger med x0 der og ganger med p0 der. Det lov. Ja, hvorfor dette lurt? Jeg har lyst til at noen skal rekke opp hånda og fortelle meg en kort ting nå. Da kan vi stryke størrelsen der, fordi at det ganging mellom. Har det vært pluss det her nå, så bare forget it. Men det derfor det ganging. Da har vi lov å stryke eller kansellere, som du sier. Og det som strykes eller kansellerer her, den p-en i kjelleren der, mot den der som står oppe. Så den går mot den. Og her står den nede og den oppe. Så det eneste som overlever her, det jo delta x, delta x og p0. Så det delta x overlever. Og p0 overlever. Og her det delta p og x0 som overlever nede. Og det her, det altså forholdet mellom etterspørsel og pris i det intervallet når vi ser på en liten trekant, sånn som det der, liten endring. Men når den lille endringen, prisendringen, blir pitteliten, da kan det her gå mot når delta x går mot 0 og delta p går mot 0. Da vil den deltaen der, den vil da gå mot et differensial, altså det blir en deriverte. Det blir en deriverte, altså den her går over til d om du vil. Går over til en d, og den der går over til en d, slik at vi får d x dp ganger x delt på p. Dette gikk litt fort. La oss se på det en gang til. Ja, det som har... Bra. Bra, takk skal du ha. Det skal selvfølgelig stå p og x. For det gikk litt fort, så la oss se på det en gang til det som ble gjort her. Ok, vi har kommet så langt. Da ser vi det at den der delta p-en der, den blir bare dp, for det står for differens eller delta, om du vil. Men deltaen, når den trekanten, hvis vi husker på en deriverte, skal vi se, hvor det var han, var det i kapittel 1, skal vi se, deriverte. Sånn. Her så vi på en deriverte, og da hadde vi også en sånn delta. Og der var det sånn at der har vi en stor trekant her nå. Eller vi kan ha en fryktelig liten trekant, sånn som dette. For øvrig, det samme som vi skal se på i øving 4, det da at for å finne stigningstallet, altså en deriverte, så kan du enten se på en stor trekant, delta y og delta x, eller du kan se på en pitteliten trekant. Og pittesmå trekanter, ekstremt små trekanter, dem kaller vi dx og dp, eller dy og dp. Nei, dy og dx.
Så når det pittesmått, så kaller vi det D. Og når det litt større, så kaller vi det delta. Slik at det eneste jeg sier da, når vi går fra en litt stor trekant til en fryktelig, og når den trekanten blir fryktelig liten, da kaller vi det bare dx og dp, for å indikere at okay, trekantene er fryktelig små. Og det her er det vi definerer oss for, og det forholdet her, det kalles ex, bare slik at jeg har skrevet riktig nå. E P av X, sånn som dette. Og det her kan du si liksom er gjennomsnittet over trekanten delta X, gjennomsnitt over delta X. Det er liksom det her. Så det her uttrykket her, det er bare gjennomsnittet, sånn som her. Den trekanten der, som er en del av øving 4, der ser vi at det her er på en måte gjennomsnittsstigningstallet. Det kan vi si her. Det her er gjennomsnittsstigningstallet i dette intervallet. Så det her med delta er på en måte gjennomsnittselastisiteten i dette intervallet delta x. Jo, men hvis vi ikke er interessert i gjennomsnitt over intervall, men vi er interessert i faktisk stigningstallet akkurat i et punkt, for eksempel i akkurat det lille punktet der nede, da må den der tilveksten der, eller en endring av delta x, bli fryktelig liten. Og når delta x-en blir fryktelig liten, går mot null, da kaller vi det bare dx. Og det her er bare en derivert av x med hensyn på p. Så det her er brattheten av x med hensyn på p. Og så skal vi gange med den omvendte på en måte, så p-en opp og x-en nede, men der er det omvendt. Og akkurat det forholdet her, som er ikke noe annet enn forholdet mellom relativ etterspørsel og relativ pris, delt på relativ etterspørsel endring i pris, det kalles priselastisitet. Og det der, har vi skrevet ned på, som definisjon på side 194. Side 194 i kompendiet. Men der har vi skrevet litt mer generelt da, at det ikke behøver ikke være priselastisitet, det kan være alt mulig elastisitet på annet. Men pris er en veldig godt eksempel, for da er det enkelt å generalisere. Så la oss slå opp på side 194 og forstå bakgrunnen til denne her formelen. Momentan, altså akkurat i et punkt. Så det ordet momentan, akkurat i et punkt, det skjønner vi at da er det d, dx, dy her nå, og ikke delta. For da har vi tatt den trekanten og gjort den ekstremt liten. Og da er det ikke gjennomsnitt over et intervall lenger, da er det faktisk bare elastisiteten i punktet i den grensa, når trekanten blir fryktelig liten. Det kalles momentant akkurat elastisiteten her og nå, ikke et gjennomsnitt over et intervall, men her og nå. Så hvis vi ser på side 194 i kompendiet, så skal vi prøve å forstå den formelen der som ser fryktelig komplisert ut. Jeg synes i hvert fall den ser ganske så komplisert ut. Men la oss se bakgrunnen for den her. Det hele starter med er faktisk den her. Det er egentlig den formelen her. Denne formelen er den starter med. Altså ny delt på gammel delt på gammel.
så ser vi at vi tar bare endring i etterspørsel, delt på endring i pris, og så tar vi bare forholdet mellom dem. Og etter vi tar forholdet mellom dem, så ganger vi og deler vi litt. Og så lar vi bare deltaen, trekanten, bli fryktelig liten, og da kommer vi hit. Og det forholdet her, sant? Vi matematikere er ikke så veldig glad i å skrive ord hele tiden. Så da, ok, det forholdet her, det har faktisk fått et, defineres som en egen størrelse, den kaller vi E. Så den her, om vi vil, kan vi også kalle, om vi får plass til det da. Det her kalles EP av X. Det er også å slippe å skrive dette her hver gang. Så forholdet mellom etterspørsel og pris, det gir vi en formel der. Og det kalles priselastisitet. Priselastisitet. Hvor mange har hørt om priselastisitet eller andre elastisiteter før? Opp meg han. Å ja, det var ganske mange. Har dere sett akkurat det uttrykket her for priselastisitet før? Eller bare et lignende? Ok, kanskje et lignende. La oss se litt videre på dette her. Jeg vil nå ta et eksempel. For jeg tror at det er såpass teoretisk dette her, at hvis vi tar et konkret eksempel, så vil nok det hjelpe oss en del. Så la oss ta det eksempelet som står på side 195 i kompendiet. 195, så kan vi slå opp der. Hvordan fag er dere hørt om priselastisitet før da? Hva for noe? Bedøk? Bedøk, noen har hørt i bedøk. Andre fag? Sikkert en del økonomifag. Ok, eksempel. Side 195. Flybussen AS. La oss ha det også det her foran oss. Oi, sant. Flybussen AS har leid inn studenter fra høyskolen i Molde og funnet ut at sammenhengen mellom etterspørsel av flybussbilletter og pris er gitt ved denne ligningen. Der C-en her er en konstant, 35 kroner, og P-en er pris. Og da står oppgaven finn priselastisiteten, og vi skal tolke resultatet. Og deretter skal vi finne ut hvor mye vil etterspørselen av bussreiser endre seg med dersom prisen øker med 2,5%. Så hvis vi øker prisen med 2,5%, hvor mye vil det påvirke etterspørselen? Hvor mye vil det påvirke salget? Det er vi interessert i å finne ut. Og det er vi i stand til nå. Og til slutt spiller konstanten C35 noen rolle i oppgaven. Det er for så vidt ja- og nei-spørsmål, men vi skal begrunne det. Så, la oss starte. A. Priselastisitet. Priselastisitet. Eller det jeg faktisk vil starte med å skrive. Jeg vil heller skrive det her, oppgitt i oppgaven. Oppgitt var at x av p er lik c delt på p oppbøyd i 1,3. Hvorfor har jeg skrevet x parentes p her? Er det noen som ser hvorfor jeg har skrevet parentes p? Hvorfor skriver jeg ikke bare x er lik pam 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 pam? Hvorfor skriver jeg x parentes p? Ja. Det er riktig. Det er helt riktig. Og det hun sa var variabelen er p. C-en her er bare en konstant som er 35 kroner, og det er bare en parameter om vi vil, eller bare en konstant. Men den faktiske variabelen, for etterspørselen varierer jo med prisen. Så det er dette, P-en, som er variabel. Så etterspørselen X
varierer med prisen, og det jo rimelig. Og da kan vi finne priselastisitet. Priselastisitet. Og da bare skriver vi opp noe først. P av x lik. Og nå skriver vi ikke inn et eneste tall, men vi skriver opp formelen først. Og det var dx dp delt på p delt på x. For det er jo den formelen som står i både i formelsamlinga. Skal ta og faktisk gjøre det. Ta opp formelsamlinga, finne ut hvor det her står hen. Er noen som har det? For det her er det vi må, la oss si vi på eksamen nå, er noen som greier å finne hvor det her står hen i formelsamlinga, gi meg et sidetall. Skal vi se. Da går jeg på innholdsfortrengelsen. Og se litt på den. Derivasjon, konveks, konkav. Der er det i hvert fall elastisiteten på side 35 serie. 37 ble det sagt. Der er i hvert fall den generelle momentane der. Og der har vi faktisk skrevet inn eksplisitt av priselastisitet. Bra. Så det jeg gjør da, det er å bare skrive rett av det her. Ja, er det riktig det jeg har skrevet, eller har jeg gjort en feil? Har jeg skrevet av rett her? Har jeg startet riktig? Er dette og dette det samme? Ja, det er det samme. Men her har det vært veldig eksplisitt og sagt at x-en, den er jo faktisk en funksjon av p, så det kan vi spandere på oss. Og samme her, x-en varierer jo med p. Så det kan vi gjerne gjøre da, bare for å være konsistent. For å være tydelig. Ok. Så nå er det formelen. Først formelen, og så kan vi begynne å sette inn, men fortsatt ikke tall. For vi ser jo det at x av p, det er jo det her. Og den kan vi sette inn her. Og vi kan sette den inn her. For den var jo oppgitt i oppgaven. Så la oss bare sette inn det da. Det er ddp av parentes. X-en, som er c gange den karen der. Hvordan skal vi skrive om den der? Den p-en som er variabelen står i kjelleren. Hvordan skal vi skrive om den karen der? Yes, og det hun sa, skal jeg si høyt så alle hører det, at den her er jo c gange p opphøyd i minus 1,3. For når p-en står i kjelleren, det er jo samme som bare minus av eksponenten. For da kan vi bruke en av de hoveddereversjonsreglene som vi husker, for det hjelper oss litt. Så satt inn den er jo samme som p i minus 1,3. Og så satt vi inn p-en, den er jo bare p. Og så satt vi inn x-en der, som er c gange p opphøyd i minus 1,3. Ok. Så skal vi p-derivere den karen her. Er det noen som husker den der regelen her nå? Regneregelen her. F av x er lik a gange x i nt. Oi, så. Hva er den deriverte av den der? Hva er den deriverte av den karen der? A gange n går ned, n gange x i n minus 1. Den har jeg lyst til at alle skal kunne.
Så hvis vi skal derivere den der, hva skjer med 1,3? Den går ned. C, og så har vi minus 1,3, den må vi ha parentes. Og da blir det P ganger minus 1,3 minus 1. Og så må vi bare gange den karen der, som blir P delt på C ganger P i minus 1,3. Er dere enige i regneregelen at hvis du har for eksempel x opphøyd i 2 pluss 3, så er det samme som x i andre gang x i tredje? Eller sagt på en annen måte, hvis du har p opphøyd i minus 1,3 minus 1, er du enig i at det er det samme som p opphøyd i minus 1,3 ganger p i minus 1? Enig? Dette her er en del av potensreglene som vi har lært om i kapittel 1, som står i formelsamlingen. Og de står helt i kapittel 1. Og det er blant annet her. Så står den her. Skal vi se, jeg lurer på om det er litt lenger bak. Ja, den står her, øverst faktisk. Står den første. Den der. Hvis du har Marius pluss Nils, så er det samme som opphøyde Marius gange A opphøyde Nils. Så den regelen der, det er faktisk den vi har brukt her. Men da ser vi hva vi kan gjøre. Først av alt, er dere som kan si noe fornuftig om den C-en der? Stirr på det uttrykket her. Hva kan vi si om den C-en? Det er en konstant, ja. Det er helt riktig. Det er en konstant. Det er helt rett. Men i tillegg til det så kan vi si noe mer om den C-en. Hva kan vi si om den C-en? Den er også litt 35, ja. Det er riktig. At den er i toppetasjen. Hvor mange C-er har vi? Vi har en C der og en C der. Hva kan vi gjøre nå? Vi har en C der som står i kjelleren, og en C der som står oppe, og det er ganging mellom dem. Den kansellerer, ja. Den går mot den. Den strykes jo for det ganging hele tiden, og den står i toppetasjen, og den står i kjelleren. Og da har vi allerede svart på oppgave David. For oppgave David, det var jo spørsmålet det her. Spiller konstanten C35 noen rolle? Spiller ikke noen rolle helt tatt. Kunne stått C var en milliard. Og det har ikke betydd noe, for den kansellerer, den er uavhengig av C. Ok. Så bruker vi en regel der. P opphøyd i minus 1,3 der, og så P opphøyd i minus 1,3 i kjelleren. Kan du si om den der og den der? P opphøyd i minus 1,3 står her oppe. Om du vil, den sånn som dette. Der. Og den der. Hva kan vi si om disse to? Den ene står oppe, og den ene står nede, og begge har minus. De strykes, den går mot den. Og her så står vi P i minus 1. Så minus 1 er samme som 1 over P, og der står den P. Hva kan du si om den? For her er det samme som P i første om du vil. Så her står det P i pluss 1, og der står det P i minus 1. Hva blir det? Den også strykes. For den minus 1 og pluss 1 går mot hverandre. Fordi at P i minus 1 ganger P i første, det er jo samme som P delt på P som dette. Fordi at P i minus første er jo 1 over.
Så p minus første en over, når den I kjelleren og den oppe, og da stryker den hverandre, og det blir bare en. Så den her, den eneren der, strykes mot den. Så det eneste som overlever, hva det eneste som overlever her? Minus 1,3 det eneste som overlever. Dette her var litt vanskelig, så la oss rekapitulere hva vi gjør. Oppgitt I oppgaven var dette her. At sammenhengen mellom etterspørsel X av flybussbilletter og prisen på flybussbilletter P, gitt ved den formelen her, C delt på P oppad 1,3. Og så gjorde vi et triks til ditt, nemlig at, ok, når ting tar I kjelleren, det samme som oppad I minus. Og grunnen til at vi gjorde det, jo, fordi at da kan vi bruke den der hovedderivasjonsregelen som jeg har lyst til dere skal ha I hodet. Det var triks igjen. Deretter, så bare spør de meg til priselastisitet, og da bare brutalt skriver vi opp den kompliserte formelen for priselastisitet, som står på side 37 I formelsamlinga, som vi har lovet ham på eksamen. Så det her, skriver bare side 37 her I, bare tabelloppslag. Formeloppslag. Og så, etter at vi har gjort det, da setter vi inn vår spesifikke sammenheng for etterspørsel og pris, som så høyskolen I Molde-studentene har funnet. Da setter vi det inn her og her for x. Det gjør vi her, og det gjør vi her. Og deretter, men det greia her, det jo en derivasjon, altså en p-derivasjon. Derivert med hensyn på p, og det gjør vi her. Bruker vi hovedderivasjonsregelen, sånn. Og deretter så bruker vi bare disse potensreglene. Det ene kansellerer etter den andre, og den eneste som overlever, det denne. Minus 1,3. Da skal vi se på spørsmålet som kanskje det aller viktigste her, det å forstå hva vi faktisk regner på. Oppgave B. Tolk resultatet I oppgave A, og det skal vi gjøre I neste time, og da tar vi oss et friminutt.